Katastrofer og store hendelser kan skje hvor som helst og når som helst. For å håndtere disse er vi avhengig av noen grunnleggende beredskapsstrukturer i hele landet. Vi trenger et politi som kommer når det skal, vi trenger et solid lokalt brannvesen, og vi trenger en ambulansetjeneste og et sykehustilbud som er der folk bor. Dette gjør at folk i hele landet kan føle seg trygge og ivaretatt. Særlig ser man endringene innen politi tydelig i disse dager. Politireformens skyggeside viser seg. Økt byråkratisering, svekket lokalkunnskap og personellmangel er tilfelle mange steder. Det er da befriende at Senterpartiet er stemmen som står for alternativet til regjeringspartiene og Arbeiderpartiets reform. Vårt nei til reformen var et ja til et politi som var organisert etter dagens fylker. Et politi som er til stede der folk bor, og et politi som står rustet for å møte fremtiden, både med å bekjempe hverdagskriminaliteten og å kunne håndtere store hendelser. Men hva har vi sett? Vi har sett at operasjonssentraler og derigjennom lokalkunnskap er fjernet. I min egen kommune Ringerike er den tidligere heldøgnsbemannet arresten lagt ned. Det medfører at lokalt politi må bruke tid og ressurser på å frakte arrestanter fra Hønefoss til Drammen. Det er i ren kjøretid minimum 2 timer tur-retur. Tid som kunne vært brukt på tilstedeværelse, forebygging og kriminalitetsbekjempelse. Det er et eksempel på en håpløs konsekvens av den politiske vedtatte reformen. Er det det man ville ha? Parallelt med at grunnleggende strukturer endres, økes byråkratiet og midlene til å drive direkte polititjeneste strupes. Det er det som er realiteten. Derfor så må Senterpartiet, i tillegg til å peke på våre strukturelle alternativer, sørge for at bevilgningene til norsk politi økes, slik at en reell oppbemanning kan gjennomføres. I Buskerud ser man at i Hallingdal har man en situasjon hvor 6 kommuner deler 1 politikontakt. Det sier seg selv at det ikke er noe erstatning for tidligere lensmannskontorer. Lensmannskontorene er av mange omtalt som noe unødvendig. Jeg hører politikere som snakker om at små politikontorer er tomme skall, falsk trygghet med begrensede åpningstider. Det blir for enkelt å si. Noe tilstedeværelse er bedre enn ingen. Lensmannskontorene garanterer at lokalsamfunnet får sin del av tilstedeværelse og beredskap. Det sørger for at politibetjente bosetter seg i de fleste kommunene, og på den måten tilegner seg lokalkunnskap og fritid og på jobb. Det er beredskap. Vi må ikke la politireformen ligge. Våre alternativer og løsninger er ikke gammelmodige og utdaterte. Tvert om er de nytenkende og realitetsorienterte.